Det är första gången jag skrivit någon inlägg på norsk. Och hvis jag har skrivit någon feilord eller icke korrekt ord i sättning, så jag beklagar för hon. Ja, men i vart fall prøvd. Rasisme är en ideologi som har olika former och diverse ansikter. Jøder, muslimer, jøder, romfolk og innvandrere fra ikke-vestlige land har vært mål for rasistisk hat og diskriminering. Og nå er det muslimer sin tur i Norge, Europa og USA. Det er rapportert tilfeller av tvangsfjerning av kvinners hijab, spytting på muslimer, og alle muslimer er altså beskyldt som terrorister. Etter min mening, islamofobi eller muslimfobi er av samme betydning. Det er synlige fenomener som betyr diskriminering, stigmatisering og vold mot muslimer på grunn av deres religiøse tro, utseende og hudfarge. Mange forfattere og forskere har likestilt islamofobi med antisemittisme i Europa og 30-tallets rasisme i forrige 100 år. De forestiller muslimfobi som kontinuitet av anti-asiatisk og anti-afrikansk rasisme. Mange mener at islamofobi er rettet mot mennesker som ser ut som muslimer, for eksempel kvinner med hijab, eller muslimsk utseende, menn med arabisk, asiatisk eller afrikansk utseende, eller menn som har muslimsk utseende og har skjegg. Noen sier at muslimer ikke er en rase, fordi de utgjør mange ulike etnisiteter. Hat og diskriminering av muslimer kan derfor ikke karakteriseres som rasisme. Men jeg spør dere, er det vanskelig å se flere likheter mellom rasisme og islamofobi? Kan vi ikke se felles kjennetegn og likheter mellom disse som fordommer, diskriminering og stigmatisering? Jeg her siterer Døving, en forsker, Cora Alex Døving. Hun skriver, rasistisk uttrykk endrer seg fra 1970-tallet, og begreper som kulturrasisme eller nyrasisme ble lansert. Disse skulle romme en bredere forståelse der den andres kultur og eller religion er dominerende tegn på de andres ulikhet og underordning. Altså en rasisme uten rase. Det er antimuslim rasisme. De sier at ikke alt fordommer kan kalles rasisme. Hun mener 3 prinsipper som hun peker på rammer som som rasisme. Nummer 1, kategorier av mennesker tillegger essensielle og naturgitte karaktertrekk. Andre, identiteten til individer, grupper reduseres til deres tilhørighet til en slik kategori. Tredje og siste, karaktertrekkene gir grunnlag for en symbolsk stigmatisering eller reell ekskludering, og kategorien oppfattes som umulig å integrering eller assimilering. Døving konkluderer med at disse punktene svært ofte inngår i det som gjerne kalles hatuttrykk mot jøder og muslimer. Mathias Gardner, han har skrevet bok om
Islamophobie. Han mener at islamfobi sosialt reprodusert fordommer mot islam og muslimer. Dette altså handlinger og praksiser som angrep, ekskluderer eller diskriminerer personer som oppfattes å være muslim og assosiert med islam. Det europeiske kommisjonen mot rasisme og intoleranse concludes Islamophobia as the fear of or prejudice viewpoint toward Islam and Muslims and matters pertaining to them, whether it takes the shape of daily racism or more violent forms. Jeg mener at det ikke viktig hvordan rasisme og muslimfobi blitt definert i teorien. Hva som viktig praktiske manifestasjoner av rasisme og islami eller muslimfobi. Selvfølgelig liten forskjell i praktiske manifestasjoner av begge. De fungerer på samme måte, og begge har felles komponenter av hat, diskriminering, stigmatisering, vold mot en spesifikk gruppe mennesker. Man kan klart se grunnleggende og praktiske likhet mellom rasisme og muslimfobi. Jeg vil her fortelle noen tilfeller hvordan rasisme og muslimfobi manifesterer seg i samfunnet. Ahmed et kjent muslimnavn. Ahmed, en 14 år gammel gutt, var mistenkt som terrorist av sin lærer for å ha en bombe fordi han hadde en handmade watch i lomma. Politiet innkalt av skolemyndighetene. Han ble arrestert, men løslatt etter etterforskning. Dette skjedde 2 uker siden i Texas, USA. Han ble mistenkt som terrorist fordi han muslim og har svart hudfarge. Så skulle han bli mistenkt og arrestert på samme grunn hvis han hadde navn som John med hvit hudfarge? Selvfølgelig nei. So I stand with Ahmed. Do dere stand with Ahmed? Yes. Noen uker siden Aisha, en falsk navn, men den tilfellet reell. Noen uker siden ble Aisha utsatt for mishandling, verbal og fysisk vold på T-banen i Oslo, fordi hun hadde hijab på hodet. Hun ble angrepet fordi hun har muslim utseende. So I stand with Aisha. Do dere? Yes. We stand with her. En mann ble arrestert for å ha forsøkt å slå en jente. Amina. Navnet falsk, men reell tilfelle. Amina på Grønland i Oslo, fordi Amina hadde muslimsk utseende og hijab på hodet. Dette skjedde noen uker siden i Oslo. We must stand with Amina. Abdul, en muslim navn. Han ble spyttet på da han gikk på en gate i London. Han hadde skjegg og muslim utseende som pakistaner, araber eller turker. So I stand with Abdul. Det Sima, en falsk navn, i reelt tilfelle. Sima ble spyttet på en mann i Oslo. Mannen sa at alle muslimer bør slaktes. Oslo tingrett dømte mannen i mars i år for 18 dagers fengsel, med bot på 15 000 kroner. I also stand with Sima. Do all dere stand with Aliyah, the sailor? We stand with them. You stand with them. En engelsk mann og 2 nordmenn ble tiltalt for rasistisk ytring og fysisk vold mot en muslim i år. De ropte gjentatte ganger, "Fucking Muslims, you don't have anything to do here. And go back, fucking terrorist."
you don't have anything to do here. They are bekreftet at en av dem tiltalte skal være tilknyttet til nazistmiljø i Oslo. Politiadvokat og aktor i saken Oda Karteru sier at det er bevis for at volden i denne saken var uprovosert og rasistisk motivert. Det er rapportert. Saken er rapportert i media i avis. Er disse ikke hverdagsrasisme og rasistisk motivert vold som norske muslimer, særlig norske muslimkvinner, er utsatt for? Hvor mange og hvor ofte skjer slike tilfeller på offentlige steder i Norge? Ingen vet om det. Men det er altså publisert i media at det Politidirektoratet har undersøkt at sannsynligvis det har skjedd 50 000 personer oppgir å ha opplevd hatkriminalitet i Norge. Men 223 tilfeller ble anmeldt. Yes, det var bare noen som jeg plukket, men det skjer flere som har ikke rapportert i pressen eller til politiet. Men særlig muslimkvinner opplever på T-banen, toget, buss eller på butikken når det handler om eller et eller annet sted eller på gata. Mange forskere mener at det er nesten umulig å skille diskriminering av muslimer fra rasistisk diskriminering av innvandrere med ikke-vestlig bakgrunn. De er enige at muslimfobi er en ny form av rasisme som kan defineres som antimuslimrasisme. De er altså enige i at personer som er involvert i slike handlinger har tilknytning til rasistisk miljø eller har nazistisk fortiden. Som kjent, dagens muslimfobi utbrudd etter 9/11 terrorangrep i New York. For 9/11 hadde vi ikke hørt om muslimfobi i USA eller Europa. Rasisme i Norge på 80-tallet har heller ikke vært rettet mot muslimer. Etter 9/11 har vanlige muslimer blitt mål for rasistiske handlinger. Deretter seprat plutselig for mange organisasjoner i USA, Europa, som har ny hatgrupper, som er muslimer. Man kan derfor si at årsaken til dagens muslimfobi er politisk i sin essens, ikke religiøs. Det mener jeg. Men det er ikke dagens tema å gå gjennom historien hvordan USA og vestlige allierte, Saudi-Wahhabis og pakistansk diktator Zia lanserte såkalt islamisk jihad i Afghanistan i 80-tallet. De hadde politisk strategi, politisk mål, til å beseire over Sovjetunionen i Afghanistan. Hvordan de har utnyttet religion islam for å oppnå deres politiske mål, er ikke noe hemmelighet. Er det ikke faktum at våpnede terrorgrupper i Afghanistan og nordlige områder i Pakistan ble finansiert av USA, vestlige land og Saudi-Arabia og mange andre også? Disse terrorgrupper har bare ikke fått penger, men også våpneopplæring og våpen fra disse landene. Dagens terrorister og terrorgrupper er kontinuitet og rester av såkalte islamistiske jihadister som vokste opp i såkalt islamisk jihad mot Sovjetunionen. Nå, gamle dagers venner og samarbeidspartnere, de USA-allierte og den mujahideen, jihadist, er blitt fiender av hverandre, men mange muslimske land drukner i blod. Sivile innbyggere i muslimske land har blitt ofre av uendelig krig og borgerkrig. Flere 100 000 har blitt massakrert etter
OSS-angrepp och ockupation av Afghanistan, Irak och Libya och i borgerkrig utlöst som konsekvens av ockupationen. Miljoner har blivit flyktingar. Jag gör uppmärksam på att terrorgrupper och terrorism har varit okänt för Pakistan, Afghanistan och andra muslimska land för USAs och Saudiarabiens sponsrat så kallad islamisk jihad mot Sovjetunionen i Afghanistan. Det var 80-talet i förra 100 år. Vi har aldrig hört om så kallad islamisk terrorism i Irak, Libya, Syrien och andra Mittelöstern land för USA-ockupation, för USAs ockupation av Irak, angrepp i Libya och lansering av så kallad islamisk jihad i Syrien. Och utöver historien kort, för det är inte tema, men jag må gå igenom det. Vill jag säga att muslimer i Europa och USA har blivit utsatt för rasistisk diskriminering, hat och våld. Alla muslimer är beskyllda som terrorister av rasister och stigmatiserade som ociviliserade. För i New York var nästan 3000 människor dräpt i fly, självmord, terror av 19 muslimterrorister. Efter detta har på ett eller annat grund flera 100,000 civila människor har blivit dräpt och blir dräpt i krig som lanserat av USA och allierade i Afghanistan, Irak, Libya och Syrien. Till slut vill jag säga att muslimfobi, antimuslim rasism och religiös extremism eller radikalisering är i frammarsch här i Norge. Dessa är trussel mot social samhörighet och integrering av invandrare i samfund. Och vi må kämpa samtidigt oavsett politisk orsak.